kjører vi. Da er det oransje som starter ut, og det er hvit og gul som starter inn. Yes. 24 spente Haugar og Jerv-spillere hadde møtt opp da FKH damer avholdt sin aller første trening i Haugarhallen onsdag kveld. Det sto mellom Avaldsens trener Thomas Dahle og Haugar-trener Morten Karlsson da den nye FKH-treneren skulle ansettes. Conny Karlssons navnebror måtte imidlertid se at Dahle ble foretrukken. Karlsson hjalp likevel til på den første FKH-damer-treninga og innrømmet at jentene hans var litt preget av stundens alvor. Ja, de er jo hjemme nå sånn sett, men de var litt stivere i blikket når de kom i garderoben i dag enn hva de pleier å være. Det var de absolutt, ja. Det at du ikke ble utnevnt som FKH-dametrener, det har du lagt bak deg for lenge siden. Det har du ikke problemer med, ser jeg. Nei, det kjenner ikke en plass. Nå skal vi hjelpe FKH til å få best mulig start, og så skal vi back-up der vi kan back-up hvis det trenger hjelp. Så, yes. Det blir spennende, Terne. Det blir veldig spennende. Så nå skal vi snart se de i spill, og da gleder jeg meg gjennom her, for å se om skuldrene slipper seg litt ned da. Solveig og Helen, dere to har vel sikkert en 600-700 A-kamper til sammen, mesteparten av de i Haugar. Hva tenker du, Solveig, når du ser denne aller første treningen for FKH damer bak dere her? Jeg synes jo det er kjempegøy at vi skal starte et damelag i FKH, og har veldig tro på at dette skal bli bra. Merker du på jentene her at det var noe ekstra på gang her i dag? Jeg spurte Solveig om hun kjente noen nerver i forhold til jentene, men nei, det ser jo greit ut nå da, så jeg tror de klarer det så fint. Var det på tide dette her? Absolutt. På overtid? Noe sånt. Bodil Bang, du har i alle fall to toppseriesesonger på baken. Er det irriterende at du ikke satser på et sånt lag som dette for 25 år siden? Ja, det er det. Det hadde vært kjempeskøy å ha vært med, ja. Hva tro har du på dette her? Jeg har kjempetro. Jeg tror det blir knallbra. Og Thomas Dahle er rett mann? Ja, det tror jeg. Det virker veldig bra, ja. Hvis du hadde vært 22 år nå, du hadde gått rett inn på laget, du? Ja, det er jeg ikke sikker på, men jeg hadde prøvd meg. Det hadde jeg. Ja, vi går! Yes, ja, vi går! Thelma og Siri, dere er Jerv-jenter opprinnelig. Hvordan var det å være på tidenes første FKH-damer-trening? Altså, det er jo veldig stort, selvfølgelig, å få være med på dette her. Og første trening er jo alltid litt sånn spennende og litt skummelt, men det var veldig, veldig kjekt. Ja, var du litt nervøs på forhånd? Ja, jeg skal aldri innrømme det. Kjente du at det kittlet litt ekstra i magen? Ja, det skal jeg love deg. Kjenner dere disse Haugar-jentene? Føler dere som en gjeng allerede, eller hvordan? Ja, altså, vi har jo vokst opp med mange av dem, så det er egentlig ganske bra miljø allerede, så ja. Hvor skuffet blir du hvis du ikke blir tatt ut i A-stallen til FKH damer? Nei, jeg er ganske skuffet, men kan jo ikke liksom garantere noe, så får bare håpe på det beste. Er du optimistisk at du klarer det? Altså, det blir jo vanskelig. Det er veldig mange gode spillere her, men jeg kommer til å gjøre mitt aller aller beste for å prøve å komme med, da. Det er det jeg ønsker. Så nå skal dere ikke ha mange treningsfrie dager frem mot jul? Nei, det blir mye trening fremover. Ja, er vi klar, eller? Rikke, du var en av de yngste på treninga her i dag. Hvor sugen er du på å bli tatt ut i den første A-lagstallen til FKH damer? Nei, jeg har jo veldig lyst. Det er jo et mål for oss alle, regner jeg med. Sånn som du kjenner Benedikte, kommer du garantert med? Ja, det er stor sjanse for det. Og du har skjølt litt i orden og sier at du kommer med? Vi får satsa på det. Ja! Du har jo fortid i Avaldsnes, så har vel en 6-7 toppseriekamper, så dette bør du vel greie for greit? Ja, jeg må vel innrømme at jeg regner med det. Hvor spennende blir det når dere springer ut til den første seriekampen neste år? Nei, det er klart det blir spesielt. Det er jo noe vi tenkte på når vi var små jenter, at vi ville spille i FKH med i år. Nå står vi her og har sjansen til det. Det er stort. Ikke minst å få spille på stadion. Ja, det hadde vært veldig stas. Det ønsker vi. Når vi mister den, så skal det være en Kirajaskheim som jager etter forlingen til bakken. Thomas, jenten her innrømmer at det kittlet litt ekstra i magen foran denne treningen i dag. En rutinerte herremann som deg, kjente du at det var noe spesielt i gjerdet? Jeg gleder meg veldig. Det var godt å komme i gang og få en liten spilløkt og få se litt på dem. Så det var gøy. Når jeg prøvde å observere her når du pratet med dem og sånt, det virker som du hadde en god tone med dem allerede. Ja da, men jeg tror det er litt viktig. Altså, vi skal ha kvalitet, absolutt, men samtidig så tror jeg det er viktig at vi har humør og at vi bygger relasjoner og at de føler seg velkommen og føler seg sett, tror jeg er viktig. De var ikke helt familiære med disse her ringøvelsene dine i slutten der? Neida, men det er litt som det jeg ønsker, at de skal tørre å by litt på seg selv, og at det blir litt klent, det har de bare gått av.
godt å være så smått i gang nå? Ja, absolutt, absolutt. Det lover veldig bra. Ja! Yeah!